Hei, da står vi på utsida Marimba Aquarium and Wharf Restaurant. Nå skal vi inn og se på akvariet og ta en matbit etterpå. Så snakkes. Hei, da er vi nede i akvariet. Her har de masse forskjellige fisker. Her har vi rocker. Over der har vi boblefisken som du finner i Oppdrag Nemo. Åler. Borte her har vi Oppdrag Nemo. Så det er mye å se her. Vi har fått lov til å være med på fôringa av både blekksprut og de store fiskene som laks og diverse har. Det er helt fantastisk. Kjempegøy. Snakk med mannskapet som jobber her sånn, og de kan hjelpe deg med å finne en løsning på det meste. Etter du er ferdig i akvariet, så er det bare å gå opp en etasje. Her kan du nyte nydelige kaker. Jeg har lyst til å gifte meg med min. Det er hvit sjokolade, ost, krem og nydelig syltetøy. Men også i tillegg har du utsikten bak deg. Det må du prøve det. Kaka er fantastisk i hvert fall.